I melodi H så får du varme overalt. Rune Rudberg, ikke ukjent fra Trøgstad, har samarbeidet med Nick Borgen. Og dette er altså det andre bidraget som Nick Borgen har levert til årets konkurranse. Og det er heller ikke første gang at han bidrar i et norsk Melodi Grand Prix med to melodier. Sist skjedde det i 1984, og da sang han en selv, mens den andre ble sunget av Ina Tangerud. Nick er svært aktiv på komposisjonsfronten, og bare i år har han fått utgitt hele 11 melodier på grammofon i flere forskjellige land. Og dermed så gir vi deg altså melodi H, varme overalt, Rune Rudberg! Og med seg i denne Rudberg-banden hadde Rune søstra Sonja, og så var det Heidi Halvorsen, Tom Senderud og Bjørn Gau.